안녕하세요, 펩통매드의국제물리치사 장준영입니다. 오늘은 노르웨이에서 물리치료, 물리치료사로 일하고 있는 제 친구에 대해서 한번 인터뷰를 해보려고 하는데요. 물리치료사는 어떻게 일하고 있는지, 그리고 어떤 한국에 비해서 어떤 다른 점이있는지 한번 확인해 보겠습니다. Ja, 더 d a g ska 터 a g och intervjua Linna Langlo som är på yllen sakerkommunen som fysioterapeut och spela k u r s e Eh, ja, jeg heter Eline, og jeg er 20 år gammel. Jeg jobber som fysioterapeut. Eh, jeg trives veldig godt med det. Ja, altså, jeg, jeg og Eline jeg har gått på videregående i lag og altså, jeg har spilt fotball og i gamle dager. Jeg har gått fysioterapi i uh, Sør-Korea, og hun har gått fysioterapi i Norge. Og vi er fysioterapeuter, men vi er studert i forskjellige land. Og da skal jeg fortelle dere om uh, hva som er forskjellen og skal fortelle hvorfor jeg gikk på fysioskole, og hvorfor Eline er gått der. Grunnen til at jeg gikk på fysioskole, var fordi jeg ville gi noen midtdressere som var skada, og jeg ville hjelpe dem med å unngå skader. Hvorfor ville du gå fysio? Altså, du var jo fotballspiller og hadde gått på ski, og sånn Sånn som alle andre ungdommer i Sør-Børe. Var, var fotball en av grunnen? Eh, fotball var kanskje grunnen fordi at det var der jeg skada meg, og røyk kanskje bak noe knisk. Eh, og Da så jeg hvor viktig det er rollen til fysioen var til at jeg skulle komme tilbake til sånn jeg var før skaden. Eh, og ha lyst til å bli, bli fysioterapeut for å kunne hjelpe andre med det samme. Ja, Fortell om litt om fysiostudier i Norge. I altså, Søka så er det så mange fysioplaster, jeg kan ikke nevne alle. Men det er i hvert fall lov av ha da. Hvor mange fysiostudier fysi er det i, er det i uh, Norge? Eh, I Norge så er vi fire. Det er Oslo, Trondheim, Bergen og Tromsø. Eh, så vi gjør kanskje utenom 250-300 fysioterapeuter i hvert år. Mm. Eh, og det er jo ganske høyt snitt for å komme inn. Ja. Eh, relativt høyt. Ja. Så det er et lite nåløye og det er veldig mange som har lyst til å bli fysioterapeut. I Sør-Korea så er, er det fire år som fysioterapeut. Uh, hvor lenge hadde du spilt? Jeg studerer tre år i Norge, og så er vi et uh, obligatorisk turnusår etterpå for å bli autorisert fysioterapeut. Hvor mange som var på kullet ditt da? oss var kanskje 40 på skolen vår. Og så sitter sånn 50-50 gutter og jenter, da. Ja. Hvordan er det i Norge, eller der du studerte? I mitt kull så starta vi med 80, men når vi gikk ut så var vi på 40. Noi. Og mesteparten var jenter, faktisk. Og det er en trend i Norge, så det er veldig mange kvinnelige fysioterapeuter. Så du ser ut fra praksisen at det er mange kvinnelige fysioterapeuter. Når okay. du snakke om studiet, så vil jeg stille deg ganske masse med sånn fysiologi. Mm -hmm. Og sånne nervesykdommer. Så Hadde du noen vansker på studiet? Ja, jeg syns anatomien var ganske tung og puggalt. Ja. Det, det, <laughs> det er jo en del pugg. Jeg syns absolutt kjekke det kjekkeste er praksisperiodene. Når vi endelig får drive litt med det som vi har lært, og ser at det er mye, mye mer enn det som skal til. <laughs> Men praksisen Får du gjort noe med pasientene, eller er det observering av fysio-pasienten? Første og andre år, mm. så er det en god del eh, observasjon. Noen små observasjonspraksiser. Ja. Yeah. Og så vi, ja i andre begynte vi vel kanskje å ha egne pasienter, og i tredje okay. er vi både på sykehus og har en klinikk på skolen der vi tar inn pasienter. Hvor du hadde du turnusen da? Jeg har turnus på Ullevål sykehus i Oslo. Oi. Oslo universitetssykehus. Yeah. Eh, og så i en bydel i Oslo i kommunen. Syns du det var nok til å hoppe inn i det arbeidslivet, eller som fysioterapeut? da Skal jeg liksom kalle det ikke som fysioterapeut å ta imot pasienter? Hvordan var det? Jeg var nok ikke 100 klar, men han er jo en nybegynner uansett. Jo. Men det hjalp vi absolutt på. Det gjorde det. Turnusåret. Og så er jo Norge verdens beste land å bo i, og så altså, er jo fysioterapi ganske høyt.